Stefan Espeland, gratulerer som seriemester. Hvordan føles det å gå av isen som seriemester? Veldig bra. Det var deilig å ta de poengene vi trengte for å sikre seriemesterskapet nå før siste matchen, så vi slipper å ha kniven på strupen der også. Så det var absolutt veldig deilig. Hva skuffet etter forrige kamp? Deilig å få det til igjen I dag. Ja, vi var ikke I nærheten I forrige match, så det var vi alle klare over egentlig. Så godt å komme tilbake her og ta tre poeng. Du går ut og skårer første mål I første periode, og da tok du en klubbrekord. Flest poeng på en bekk gjennom en sesong. Litt morsomt å ta med seg det I samme kamp. Ja, absolutt kjempegøy. Så det bare noe å ta med seg. Det veldig gøy, så takk for det. Og så det jo en gjeng I garderoben her som har siklet på det seriemester-titlen I noen år nå. 5 år siden sist. Deilig at Vålinga tilbake på topp. Ja, veldig deilig. Det på tide at... Flaggskipet I norsk hockey tilbake, og det fryktelig deilig. Venter på ny arena, men seriegullet kommer før den tid, og kanskje også en bøtte, tenker mange nå. Ja, vi venter ikke på ny arena I hvert fall, så vi går for... Nå har vi tatt seriemesterskapet, og vi går for bøtta. En seriekamp igjen, folk må ikke glemme den. Da blir det utdeling av medaljer. Verdt å ta turen til forum på tirsdag for å få med seg det. Absolutt, da blir det en liten feiring før sluttspillet starter, så det bare å møte opp. Og så det også bamsekamp, inntekt til kreftforeningen, så mye å støtte både dere og støtte god sak. Nok en god grunn. Og så starter jo sluttspillet også neste uke, så det blir mye hockey fremover, men dere har bein til det, dere. Vi orker, så får vi publikum orker også. Tusen takk. Yes.